Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Andrea. Happy birthday to you. Hey. Sitt hjá mig, hátar þig. Sæ, massi pakkar. Oi. Mange år er du her i dag? Fyra. Ja. Fyra. Hva det står der da? Kan du lese? En nøkkel! Super Andrea, sa du. Wow. Er det super da? Ja! Men jeg kan ta opp nøkkel! Ja. Så jeg skal ta sånn. Skal du ha sånn? Ja, og så skal jeg ta alt. Hva sier du der da? Skal vi åpne? Må åpne den andre først. Så blir jeg ferdig. Oh my god! Det er for mye. Det flyger du. Flyger du nå? Vil du åpne den? Det baby! Ja. Ok, jeg åpner. Oh my gosh! Det er så fint. Ja. Kan man åpne? Oi, masse fine farger. Du er heldig, Andrea. Kan man åpne? Kan man åpne den? Åh, oh, se, du må dra den. Andrea, are you happy? Er du glad? Andrea, skal du slippe ut kaninen? Hva skal du si da? Tusen takk, mamma, pappa, Alicia. Og så, Ati Diana. Ati Diana. Og Mina Elenita. Og Mina Elenita. Tusen takk. Den her tonen på kraft. Ja, en dør ut. Bare en dør. Happy birthday! Wow! Den er så her! Det er noe stor. Men man får alle tingene, mamma. Nei, man må ikke få alle tingene. Vi må ikke. Vi holder. Vi har en sånn stander. Her er standeren, da. Det er tungt. Det er tungt! Jeg vil åpne! 4 år. Og Alicia. Vi celebrate together with the family. And 7. Okay, what make a party? What make a pang invite sa Alicia? Den åpne fra! I midten! Nei, det er ikke meg. Oi, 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 oi. Kanskje. Jeg kjører bare med masse forhåpentligvis. Blåser det alle, Andrea? Det er masse alle, oi. Hva sa du? Ja, det er så kommet. Jeg er blåsa. Ja. Hva stoppet han? Hva så? Yay!